Jonas, har du fått med deg at Brooklyn Beckham har fått seg dame? Jeg har det, men Hannah Cross, det ringer ingen bjeller, aner ikke om det er. Hun er rett og slett fra London, 22 år. To år eldre da. To år eldre, og er up-and-coming modell. Ja, se på dette, ja. Hun er så vakker, og spår jeg riktig, så tror jeg faktisk hun kommer til å bli en av de store. Nå snakker vi faktisk samme språk her. Ja. En søt liten snuppe, det. En søt liten snuppe. Og flere nettsider skriver jo at hun allerede har blitt tatt godt inn i denne berømte familien. Det er jo stort. Det skulle bare mangle. En av mine favorittfamilier, Beckham, er liksom kanskje mitt man-crush, da, hvis jeg skulle gått den veien. Men uansett så har jo The Sun påpeket en ting som er så fullstendig riktig, nemlig at Hannah Cross er jo prikk lik svigermor Victoria. Faktisk, når du sier det. Og det sies jo at gutter gjerne ser etter litt sånn morstrekk i sine kommende kjærester, at de gjerne ønsker at hun skal være lik mora si. Så du spår altså en lovende framtid for Hannah Cross. Ja, og hun har jo havnet i en av de mest berømte familiene i verden, da, så hun har jo trukket det lengste strået, vil jeg si. Kunne vært verre.